Hei, mitt navn er Andreas, og i dag skal jeg hjelpe dere med å skaffe Discord. I denne introvideoen skal vi gå gjennom å laste ned selve appen. Vi skal registrere en ny bruker. Vi skal verifisere brukeren. Og så skal vi koble til en server. Først så skal vi få tak i selve appen. Og da må vi gå inn på discord.com, nettsida til Discord. Der vil dere se en stor knapp som det står Download for Windows. Jeg lurer på om denne også forandrer seg hvis dere har Mac eller Linux. I tilfelle dere ikke får riktig operativsystem her, så kan dere gå opp hit til Download. Scroll litt ned, og så ser dere de andre variantene her. Men på denne maskinen så bruker vi Windows, så da trykker vi og laster ned på det. Nå har jeg allerede Discord nedlastet. Så det ser du her, den er dukket opp her i downloads-mappen min. Så vi kjører den. Når du installerer Discord, så gjør den det helt automatisk. Det skal ikke være noe du trenger å gjøre i løpet av den prosessen. For utenom når programmet er ferdig installert, så må du opprette en bruker. Da er Discord ferdig å installere, og jeg ble presentert her med en velkommen tilbake side. Det er fordi at jeg allerede har en bruker. Men normalt sett så tror jeg du vil bli vist denne siden for å lage en ny konto. Hvis du ikke gjør det, så kan du bare se etter den registrere-knappen. Ja, og her må vi skrive inn e-postadresse. Nå har jeg laget en ny e-postadresse for denne anledningen, så det er ikke noe vits for dere å sende noe som helst mail til den, for den kommer til å bli slettet etterkant. Det er himdiscord@yahoo.com. Skriv inn brukernavn og passord, brukernavn du ønsker, passord du ønsker. Velg fødselsdato. Jeg er født 1. desember 1988. Og bekreft at du har lest vilkårene for å bruke Discord. Deretter kan du trykke på Continue. Så må vi bekrefte at vi er faktisk et menneske. Jeg er et menneske. Så har en konto blitt lagd. Nå kan vi se at vi er logget inn på Discord som himdiscord. Og neste steg da vil være å faktisk verifisere denne kontoen. Fordi Himolde sin Discord-server krever at man har en verifisert e-postadresse. Nå skal det ha blitt sendt en verifikasjons-e-post til min e-post her. Og det ser den her komme allerede. Og da tenker jeg det er like greit å bare verifisere med en gang. Går inn på den. Her står det, hei, takk for at du registrerte en konto. Ja, verifisere postadressen. Og det ønsker vi å gjøre. Trykk på verify. Og da er vi verifisert. Hvis vi da går tilbake til Discord, så vil du se at den meldingen er bort, og vi er nå verifisert.